En ting jeg ser mange snubler på, til og med på høyskolen, det er det å drive og forkorte brøker når man har fellesfaktorer i teller og nevner. For eksempel så er det noen som sier at, eller tror, at hvis du har for eksempel x i andre pluss 3 over y pluss 3, så kan du stryke pluss 3 fordi at det finnes både i teller og nevner. Men det kan skjære seg, der kan du få veldig feil svar. Tingen er at for å drive og kunne stryke fra teller og nevner, så er du nødt til å ha faktorisert både teller og nevner. Så hvis vi henter opp et eksempel, x i andre minus 9 over x minus 3. For å kunne forkorte her, så tar vi først å faktorisere telleren, og vi gjenkjenner tredje kvadratsetning, fordi 9 er et perfekt kvadrat. Så vi kan skrive det som x minus 3 gange x pluss 3. Anbefaler deg å se videoen om tredje kvadratsetning og faktoriseringen, hvis du er usikker på steget derfra og dit. Og så har vi det over x minus 3. Og det vi har gjort nå, det er å se på teller og nevner, og så ser vi at begge bare inneholder ett ledd. Dette er ett ledd, og dette er ett ledd. Du kan se på de individuelle faktorene. Her har vi en faktor i rødt, og så har vi en faktor i blått. Men så lenge de faktorene er ganget sammen, så står de i ett ledd. Og det vi ser, det er at vi har x minus 3 som faktor i teller, og vi har x minus 3 som faktor i nevner. Og når vi har faktorisert både teller og nevner, så kan vi begynne å stryke faktorer som teller og nevner har felles. Og når vi stryker noe, så erstatter vi det med 1. Så x minus 3, når vi stryker det, så blir det ikke 0, det blir 1. Og tilsvarende her blir 1. Så det vi står igjen med da, det er x pluss 3 delt på 1. Og så har vi også 1 gange her, fordi vi stryker det her og erstatter det med 1. Men å gange noe med 1, det vet vi. Det trenger vi ikke å gjøre. Så her har vi x pluss 3. Så det her, det var rett og slett bare en måte å skrive x pluss 3 på. Jeg håper det ga en liten innledning for det å drive og forkorte brøker på den måten, fordi jeg ser det mange som gjør det, som sagt, også på høyskolenivå, og som får drastisk feil svar på grunn av at de ikke har lært seg det at de må faktorisere før de kan begynne å stryke på den måten. Så vi finner frem noen oppgaver til, tror jeg. Så hva hvis vi har brøken 2 tredeler, og så skal vi gange det med 6x minus 9 delt på 4x. Og nå må vi også ta i bruk det vi kan om brøkregning, det å multiplisere sammen to brøker. Vi har også video på det. Generelt så er regelen at a over b gange c over d, det er lik a gange c over b gange d. Så det vi gjør, det er rett og slett å gange sammen tellerne fra de forskjellige brøkene, og så lager vi det som ny teller på den nye brøken, og så gjør vi det samme med nevnerne. Så det vi gjør her, er at hvis vi sier at denne er den røde brøken, så får vi 2 gange 6x minus 9, og det over 3 gange 4x. Og i hvert fall når du har flere ledd i den ene brøken, så er det veldig viktig at du ganger den her sammen med hele greia på den måten, og at du ikke bare ganger det sammen med det ene leddet. Du skal faktisk gange sammen med begge leddene. Så 2 ganger 6x, det er 12x, og 2 ganger minus 9, det er minus 18, og 3 ganger 4x, det blir 12x, der var det bare ett ledd inne i parentesen. Og nå skal vi begynne å forkorte så mye vi kan, og det vi ser er at både 18 og 12, det er i 6-gangen, så vi kan trekke en 6-er utenfor parentesen, og 12x delt på 6, da står det med 2x, og minus 18 delt på 6, det er minus 3. Og så har vi 12x, nå vet vi at 6, det er også en faktor i 12, så vi kan skrive det som 6 gange 2x, og da ser vi at vi får en felles faktor. Husk at nå har vi faktorisert her. Nå har vi ett ledd i teller og ett ledd i nevner.
Det her er ett ledd fordi vi har ganget sammen to uttrykk. Så vi har 6 der og 6 der, så det kan vi stryke mot hverandre. Så da står det igjen med 2x minus 3 delt på 2x. Og her tror jeg de har laget denne oppgaven for å prøve å lure deg til å stryke 2x mot 2x. Men legg merke til at nå har vi ikke faktorisert lenger. Nå har vi to ledd i teller. Altså, vi kunne ha satt parentes her og si at det er en faktor, men da har vi jo ikke en lik faktor i nevner. Så her må vi sette to streker under svaret og si oss fornøyd. Nå har vi faktorisert det og forkortet det mest mulig. Vi finner oss enda en ny oppgave. Jeg tror det er viktig å løse en del oppgaver for å få det inn i fingrene. Så hvis vi har x tredeler pluss x pluss 2 todeler minus 5x seksdeler. Og nå må vi også ta i bruk en kanskje litt utvidet versjon av den multiplikasjonsregelen for brøk. Og den gjelder jo fortsatt hvis vi ganger sammen de her to, eller sorry, ganger sammen. Nå skal vi jo faktisk ikke multiplisere, så der holdt jeg på å gå på en felle selv. Nå skal vi addere og subtrahere brøka. Så det vi må gjøre da, det er å finne fellesnevner. Og fellesnevner mellom 3 og 2 og 6 er jo ganske opplagt, ser jeg. 6 er jo i 2-gangen, og 6 også i 3-gangen, så her ser vi at fellesfaktor, det er, sorry, fellesnevner, er 6. Så det vi må gjøre for å finne fellesnevner, det er at, ok, 3 må ganges med 2, da ganger vi med 2 her og der. Og så ser vi også at 2, det må ganges med 3, så da ganger vi nevner med 3, og så må vi også gange hele telleren med 3. Vi skal ikke opphøye den i 3, vi skal gange den med 3. Her har vi allerede 6 som nevner, så den står. Så da, i den første brøken, så får vi da 2x over 6. I den andre brøken så får vi pluss, og nå skal vi gange inn 3-eren inn i den parentesen, så vi får 3x pluss 6 over 2 ganger 3, som er 6. Og så i den siste brøken så har vi fremdeles bare minus 5x over 6. Og nå når de har felles nevner, så kan vi det med å addere og subtrahere brøka. Jeg har også video på det, hvis du skulle være i tvil. Og det vi gjør nå, at siden de har felles nevner, så lager vi bare en stor brøk med den nevneren. Og så legger vi bare sammen tellerene. Så vi har 2x pluss 3x pluss 6 minus 5x. Så nå begynner vi å komme oss litt på vei. Nå kan vi begynne med å løse opp den parentesen her. Og den er jo ganske grei, det står bare operatoren pluss foran, så da kan vi løse den opp uten videre seremoni. Vi har 2x pluss 3x pluss 6 minus 5x over 6. Og nå tar vi og finner alle ledd som har med x å gjøre. Vi har 2x pluss 3x minus 5x. Så 2 pluss 3 det er 5, minus 5 det er 0, så vi har 0x. Og da står vi bare igjen med pluss 6. Så vi har 6 over 6, som er lik 1. Så alt det her, det var bare en veldig komplisert måte å skrive 1 på. Interessant. Vi tar en siste oppgave, det blir kanskje en litt lang video, men jeg tror det her er ganske viktig å få med seg. Så hvis du har x pluss 1 over 2 pluss x over 4 pluss 2. Og det første man gjør når man driver og regner med sånne brøker, det er at man kan også se på heltall som en brøk. Så vi kan skrive om det her til x pluss 1 over 2 pluss x over 4. Og så tar vi et heltall, altså siden det ikke er en brøk, så tar vi bare og skriver det som 2 delt på 1, for vi vet jo at det er lik 2. Og fellesnevneren her, den blir 4. Fordi 4 finner vi igjen i både 2-gangeren og 1-gangen. Så da tar vi og ganger det her med 2 og 2 der. Så da får vi 4 i nevner, sant? Så da får vi 2 ganger x pluss 1, som blir 2x pluss 2.
over 4. Og her har vi allerede 4 som nevner. Så den går som den står. X over 4. Og så i den her så har vi 1 som nevner, så vi må gange den med 4 for å få 4. Så da ganger vi med 4 der også. Så får vi 8 over 4. Og nå har de felles nevner, så da kan vi skrive det som en stor brøk med den felles nevneren. Og da har vi 2x pluss 2. 2x pluss 2 fra den første brøken. Og så har vi pluss x og pluss 8. Nå hadde vi kanskje ikke trengt inn parentesen, siden det er veldig rett frem utregning. Men i hvert fall, vi har 2x pluss 2 pluss x pluss 8. Vi løser opp parentesen. Og så kan vi begynne å trekke sammen det som har med x å gjøre. Vi har 2x'er der, og 1 der. Da har vi til sammen 3x. Og så har vi pluss 2 og pluss 8. Det er til sammen 10. Og så skal vi dele det på 4. Legg merke til at vi har to ledd i teller, så vi har ikke mulighet til å stryke noe. Og vi har ikke mulighet til å faktorisere det her heller, fordi for det første, faktorene i 3x, det er jo 3 og x. Og 10 er dessverre ikke delelig på 3, og vi har heller ingen x her. Så vi får ikke faktorisert det her videre, så her setter vi to streker under svaret. Hvis det fremdeles er noe som er uklart, send en melding, så ja, lager jeg gjerne flere videoer.